det er greit, vi trenger noen deler, for jeg har kjent en sånn en lyd, en ny ting i denne vindueshesten der noen ganger. Ja. Akkurat så noe som holdt på ryga. Så det var lite for seg å begynne å åpne den uten at man har tilgang til deler, liksom. Nå. Nå er det åpnet han på siden av en bil og påkning. Skulle alt disse trekke og sånn som setene, he? Ja. Og så lommer på begge. Ja. Det har sett fint til det. Det er bensinstasjonen om halvannen kilometer. Vi skulle passe på den. Ta den. Det er ikke så voldsomt godt for meg, men det går vel allikevel. Men jeg kan ta neste år, så kan jeg ikke ta det. Det er godt fint, det er sikkert. Langt har vi kjørt nå på den tanken. Det var ikke langt. 35 det var nå lite. Det var jo 50 liter, ja. Sånn at vi har ikke kjøpt jobb en gang. Først og neste av dagen. Det er jo litt bedre å ha det til det. Ja, men vi har ikke kjøpt jobb en gang. Sånn, Nei, jeg har jo ikke det. Så jeg ville tenke meg ennå på 40. Og det er jo heller ikke noe bra da, men vi har jo kjørt fort. Redde for ikke nå båningen og sånn. Vil det bli en dyr å kjøre sånn hele dette skadet? Jeg vet med at de har det minnet. Nei, nå har vi jo portet nå i hele roen, så nå går alt i blus endre. Jeg får ut den neste tanken, men det er dumt vi ikke kan fylle den helt opp, det blir bare sånn cirka. Ja, ja. Var det sånn at det var en lekkasje ganske høyt opp i røret? Ja, der slangen går inn på fra påfyllingen, kan du si. Ja, så fyller den helt opp, så fosser det ut.